Kristine Bonnevie tilhørte en internasjonal vitenskapelig elite, og hun etterlot seg en stor samling med særtrykk av artikler som hun hadde mottatt fra kolleger over hele verden. En del av disse artiklene handler om rasehygiene, og de viser at det var en stor spennvidd av synspunkter på dette spørsmålet. Dette her er for eksempel et foredrag av Eugen Fischer, som var internasjonalt anerkjent som en av Tysklands aller fremste eksperter på human genetikk og rase. Og i dette foredraget stiller han sin vitenskap til rådighet for naziregimets rasepolitikk. I den andre enden av skalaen finner vi for eksempel den amerikanske biologen Raymond Pearl. Allerede på 1920-tallet begynte han å rette skarp kritikk mot dominerende ideer i den eugeniske bevegelsen. Bonnevie selv var i utgangspunktet temmelig åpen for ganske radikale rasehygieniske ideer, men utover på 20-30-tallet så endret standpunkt. Nå er rettet skarp kritikk mot ideen om at raseblanding er skadelig, og hun avviste at det var mulig å forbedre menneskeheten ved å sterilisere mennesker med arvelige lidelser.